Ja, vi har altså med oss selveste Onkel P fra... Jeg kaller deg bare P, for vi er jo ikke slekt. Kall meg P, kall meg Onkel P, kall meg Paul T, hvis du vil det, seriøst, kall meg hva du vil, Simon. Men aldri kall meg Johnny Onkel P, for det to personer. Ja, det skal jeg. Hei, dere snakker om gryta, jeg lever livet, vet du. Et spørsmål, Onkel P. Hei. Har du en litt obscure Donald Pocket person? Har dere sagt Ørnulf Ørn? Ja, men er ikke den litt sånn gammel? Hva med Indiana Beinsson, fetter til Langberg? Sitter svida, slutt å stresse meg, jeg spiller Jatsi. Velkommen til Peterske valgtog, humortog og... Og hvem er det som står på perrongen i dag? Kan jeg få si hvor jeg har lyst til å sitte på dette toget? Nei, vent, jeg må gjøre en ferd med Onkel P. Oh, ja, okay. Onkel P, hva er det billetten din? Hva faen er det? Er det jeg bruker her en jævla blitt kontroll her? Altså, Onkel P, dette er jo ikke en billett. Det er bare en kupong fra Subway. Du må gå av! Nei, Onkel P, du må gå av! Men det er en... Onkel P? Ja, da, hva heter den nye subben på Subway? Chicken fajita og guacamole. Det er en snakk om en sånn en, og du får 50% avslag, Peter, hvis du bare lar meg sitte på et par stasjoner til, for jeg må komme meg frem for jeg skal spille konsert. Ok. En gang så jeg Dan Martin på Grorud. Triller terning, gikk skikkelig på ræva. Nå har vi, som jeg sagt, nå er på fjerde uke, og hvordan har tredje uken vært for dere? Jeg kan starte med deg, Onkel P. Vel, det har ikke vært så mye tid til at siden siste du skal være øbel. Jeg ble utestengt fra leiligheten min etter at den ble beleiret av en overraskende aggressiv grevlingfamilie på 4. Nei, det høres ikke bra ut. De var ikke så jævlig ku på å spille Yatzy, for å si det sånn. Men den ser ut som de koser seg når jeg står utenfor vinduet og ser inn. Som jeg tar meg opp på hytta og former i masse forskjellige vakre farger og formasjoner. Jeg begynner egentlig å like deg ganske godt, Marit Larsen. Har du kanskje lyst til å bli med til Lillehammer og røyke en grevlingfamilie ut av leiligheten min? Oi. Nå synes jeg vel du var litt rask på avtrekket. Vi kigger like, jeg stikker herfra. Teller en søt tamagotchi som du kan mate og tørke bæsjen til og leke med som en digimon, altså et digitalt monster. Selv om for eksempel min tamagotchi er et skilpadde som langt ifra er et monster i min bok, i hvert fall i forhold til visse andre piknikkurvstjelende yogibjørner med hatter og bakårskatter som spiller gøyale instrumenter og kan synge og prate engelsk og norsk. Et spill fullt av store drømmer. Jeg bare sier at jeg og Peter kommer overraskende godt overens. Selv om jeg synes han var en drittfyr i starten, så virker det som at vi kan finne noe spesielt sammen, Peter. Ja, men du backer opp. Boop, boop, boop. Veldig bra sagt, men ja. Det tok jeg litt uventet. Jeg følte at den stemningen nå er på bunn. Ja. Emil, kanskje du bare skal avslutte, kanskje dere må jobbe med. Emil, jeg hadde tenkt til å si det til deg på to manns hånd under fire øyne. Nå må jeg ha sagt, nå har jeg allerede sagt min gamle beste at jeg har fått en ny mening sånn, ja. Emil, vær så snill og ikke knus hjertet mitt med din vakre og hjerteskjærende gråt. For da merker jeg at Onkel P begynner å grine. Emil. Ja, jeg tror faktisk vi må avslutte, så dere kan jobbe litt med... Dere kan jobbe litt med forholdet deres. På engelista er like langt som et CD fra Tobe Tømmer. Vi setter henne over til P, Onkel P. Onkel P. Takk. Elsker nougatti på brødskiva, eller knekkebrød, eller noen ganger begge deler. Jeg kaller det en Onkel P. sandwich, hvor du har en brødskive. Og nougatti på, så knekkebrød over for å gi en ekstra krisp. Og det som er morsomt er at 10 år etterpå så fant nougatti opp en ny nougatti som het nougatti krisp. Og Onkel P. ante ugler i mosen sporen streks, men jeg kan ikke bevise noe enda. Det snakker bare de som spiller, ja, de skjønner. Emil, hvis jeg kan få bryte litt, Onkel P fra Dørlig opplevd, så klart. Så vil jeg bare si at det var skikkelig vondt å høre på. Og i hvert fall bare det å gå og vite at du ikke har råd til å spise middag på et classy sted, som for eksempel Deli De Luca eller TGI Fridays. Det er lett å vinne, ja, siden når du eier egget. Peter Kvals. Svar om farlige bjørner skremmer Onkel P. Onkel P har tidligere måtte dyla med visse
piknikstjelende, piknikkurvstjelende, hattebrukende bjørner. Men og til deg, hvis du hører på nå, Jogi Bjørn, så har Onkel P bare et svar til deg. At Onkel P er smartere enn din gjennomsnitts Onkel P. Og hvis du prøver å stjele min piknikkurv, så kan du bare dra til helvete til kompis. Æsj for en kveld, var det mulig, yes. Kan jeg være på en måte en sånn babybæregreie mens du går og sjekker? Som babybjørn? Ja, ja, selvfølgelig. Ja, ok. Skal jeg ta første vanskelig valg da? Er første dilemma babybjørn tidenes beste tennisspiller, ja eller nei? Nei. På en hemmelig svett redd i jatsifest der. Mulig jeg mener ordet ekkel homo. Ja, du ødelegger litt den gode stemningen vi hadde mellom oss. Er det lov å si god stemning? Jeg er litt fan av Radioresepsjonen, jeg må eddrømme. Hvem er karakteren i Radioresepsjonen, kjapt? For det første så har du drittmorsomme Bjarte som er en karakter i seg selv. Ja. Steinar Sagen, Tore Sagen, søstra til Steinar Sagen og Tore Sagen, Spencer, sønnen til Bjarte. Han er ensomme limosjåføren. Ja. Jeg tror det er alle. Og så han amerikaneren. Vet ikke hva du prater om. Nei. Hva heter tekstforfatteren? Er det tekstforfatter for Radioresepsjonen? Seriøst? Tore Ryen. Tore Ryen skrev. Tore Ryen har ikke skrevet for Radioresepsjonen. Men han har skrevet braksuksessen mot de brøste. Karl og Kohn. Karl den tredje. Karl den tredje. Og Karl den tredje så klart, som er en veldig undervurdert humorserie uten laugh track. Per Kristian Foss og Kristian Valen delte lette stift, og Gorten Navel satt på dassbetaling sitt, så jeg. Nei, men Onkel P, jeg kan begrave litt med å bare si, akkurat nå så føltes det som du var styggen på min rygg da. Det er det absolutt slemmeste noen har sagt til onkel Pål Tøyen i hele hans liv. Onkel P har også blitt sydd i, men ikke sydd i eller mer sydd ut. For eksempel la onkel P lov å sove varm sommerdatt og våknet sittende fast inn i dyna si, og de måtte tilkalle ambulanse for å få meg ut. Ja, jeg har ikke noen kommentar til det. Nei, ikke hvor er svei! Stikte på setet, ser du rister allerede. Jeg begynner med glede, kan ikke du ta stikk av Emil? Hva med å skjeve litt? Titt på skjeden mitt, autografen Marit Larsen ingravert på skjeven din. Du er virkelig kjedelig, trist lille Emil. Mistenkelig egle pedisser og nedstøing. Har du smakt børek fra Deli de Luca? Hvem er du av? Simen har vært i USA. Det er sant at onkel P er en ordsmed. Jeg er i flere hatter, og de fleste av dem er New Era-catser. Skal vi ta et nytt spørsmål, onkel P?